Ja, riktig god kveld. Det var flott å få komme hit igjen og få være med på møte etter denne lange pausen. Men vi fryder oss over de helliges samfunn, som det kalt I Bibelen. Det dyrebart. Det jo greit å kunne sitte bak en skjerm og se et fint møte. Men tenk at vi kan få ha denne nærkontakten med hverandre, som vi har med Jesus hele tiden. Prise Gud. Fint å høre den herlige sangen, Bare stol på Gud, som jentene sang her. Og det har vi fått lov til å gjøre gjennom disse ukene som ligger bak. Jeg regner med at du har bodd I salme 91, det har jeg gjort. Og I salme 23, hvor det står at Herren min hyrde, jeg mangler ingenting. Ah, takk og lov. Ja, prise Gud. Vi har med en god Gud å gjøre. Det en sang jeg har sunget mange ganger her før et kor da, som kanskje du kjenner igjen. Jeg blir aldri ferdig med det koret, for jeg kjenner det ligger der. Halleluja, du bor I meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Amen. Halleluja, du bor I meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Halleluja, du bor I meg. Halleluja, jeg priser deg. Og det strømmer over av liv og glede ifra deg. Og jeg frykter ingenting, jeg aldri redd når du med meg. Hver en dag, hver en stund, Jesus, jeg priser deg. Jeg løfter mine hender til deg, Gud, og jeg priser deg, for du så god, og din nåde varer for alt. Halleluja, du bor I meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Halleluja, du bor I meg. Halleluja, jeg priser deg. Det strømmer over av liv og glede ifra deg. Og jeg frykter ingenting, jeg aldri redd når du med meg. Hver en dag, hver en stund, Jesus, jeg priser deg. Og jeg løfter mine hender til deg, Gud, og jeg priser deg, for du så god, og din nåde varer. Og din nåde varer for alltid. For du alt for meg. Ja, du alt for meg. Jesus, du alt for meg. Du alt for meg. Ja, du alt for meg. Jesus alt for meg. Skal vi synge det igjen? Du alt for meg. Du alt for meg. Jesus, du alt for meg. Ja, du alt for meg. Du alt for meg. Jesus, du alt for meg. Tenk at du frelste meg. Du frelste meg. Jesus, det var du som frelste meg. Ja, du
du frelste meg, det gleder jeg meg over. Jesus, du frelste meg. Han kommer snart, og han kommer snart. Det Jesus som kommer snart. Ja, han kommer snart, og han kommer snart. Det Jesus som kommer snart. Jesus, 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 det noe ved ditt navn. Mester og min frelse, Jesus, som en duft etter sommerregn. Jesus, oh Jesus, oh min Jesus, la alle himler og jord rope ut. Konger og riker skal en dag ta slutt, men ditt navn, det skyter friske skutt. Og du den høyeste over hele jorden. Ditt navn de opphøyet over alle andre navn. Ja, du den høyeste over hele jorden. Ditt navn din over alle andre navn. For vi opphøyer deg, og vi opphøyer deg. Ja, vi opphøyer deg, du vår Gud. Jeg vet at det allerede en ny tid fra Herren. Jeg har lyst til å ta den sangen som det står i den grønne boka du har her, kanskje. Det kommer en ny tid, eller nå det en ny tid, sangen til Svenna. Den har et profetisk budskap, og jeg kjenner at det stemmer veldig med hva jeg kjenner i mitt hjerte, hva Herren har sagt til meg i hvert fall. Skal vi se hvilket nummer 60? Ja, da dere gjerne med på den. Det kommer en ny tid, står det som overskrift her. Eller nå det en ny tid i dette land, og det på mange måter. Denne koronakrisen, den på vei å bli borte. Jeg tittet på en sånn oversikt som VG har over hvor mange som ble smittet hver dag, og det har jo vært opp til mange hundre, vet du, på enkelte dager for noen uker siden. Og da jeg tittet i ettermiddag, så var det null. Ja, og det mange som har bedt om at dette viruset skal bare forsvinne dit det kommer ifra. Ja, det har ikke noe her å gjøre. Nei, men vi har med en som har makt over virus, takk og lov. Så det nå det, så det en ny tid på den måten. Men Gud, han ønsker å gjøre noe nytt i vårt land. Amen. Vi har sett litt av det, men vi skal få se mye, mye mer av hva han vil gjøre. For vi lever i en helt spesiell tid, det skal jeg si litt om etterpå. En tiden før Jesus kommer igjen, det en hyper
aktuell, interessant tid. Ja, hvor mye skal skje, og skjer. Både på det gode og på det dårlige. Ja. For nå er det en ny tid i dette land. Ånden den faller, setter hjertet i brand. Og lenkene sprenges, fanger blir fri. Ja, nå er det en ny tid, det er miraklenes tid. Hør min venn som er bundet, du kan bli virkelig fri. Du som lever i mørket, det vil bli lys på din sti. Om du falt på veien, ja, så reis deg igjen. Vær glad og frimodig, husk Gud er din venn. Ja, nå er det en ny tid i dette land. Ånden den faller, setter hjertet i brand. Sprenges og fanger blir fri. For nå er det en ny tid, det er miraklenes tid. La oss aldri begrense Guds ånd og Guds kraft. La oss aldri fordømme den som snublet og falt. For det er kraft nok for alle til å gå troens vei. Ja, nå er det en ny tid for deg og meg. Ja, nå er det en ny tid i dette land. Ånden den faller. Det er miraklenes tid. Amen. Takk og lov. Herre, vi takker deg for at vi kan få tro deg for en ny tid. Takk at jeg fikk oppleve en gang i livet at det gamle ble borte, og alt ble nytt. Og takk at du er den som gjør alle ting nye. Takk at vi slipper å feste oss i fortiden, i det gamle, henge fast i det som var i går. Takk at du er i går, og i dag, og til evig tid den samme Jesus. Så vi kan få regne med deg i kveld, i dag. Halleluja. Jesus, vi ber om at du rekker din hånd ut til hver og en her på Elim i kveld. Berører hver og en, fyller et hvert behov. Takk, Jesus, at du både frelser og du helbreder, og du setter i frihet, og du fyller med den hellige ånd, og du utruster med kraft, slik at vi kan få bli stående for deg i denne tida her. Takk for din rike velsignelse over menigheten her, som du har gitt, og du vil fortsette å gi. Signe villig lederskapet, alle som tjener Gud her. Halleluja, takk at det skal blomstre som aldri før. Amen. Og du kommer med himmelsk regn. Takk og lov. Og vi skal få se at det spirer og gror, og det skyter friske skudd, fordi du er den samme. Det takker vi deg for. Halleluja. Vi lover deg. Takk for ordet ditt, som er levende og kraftig og virker, og det står fast. Amen, amen. Prisje Gud. Ja,
så flott at jeg fikk mulighet til å komme igjen og dele Guds ord med dere. Så skal vi forsyne oss av et måltid her i kveld fra Guds ord. Så jeg har tatt med boka, det har du også. Og da kan vi gå rett på sak. Slå opp i Jobbs bok. Ja, det er ikke så ofte kanskje at vi leser ifra den boka, eller preker ifra den boka. Ja, det er en veldig flott bok som du burde bli kjent med, egentlig. Og vi har veldig mye å hente der. Men det var, når jeg tenkte på møtet vårt i kveld, så var det et ord som står i denne boka, som plutselig dukket opp. Og jeg tror ikke det er tilfeldig, for den hellige ånd, han sender ord til oss, vet du, når vi trenger det. Du merker det? Ord i rette tid, og Guds ord, altså det er legedom. Halleluja, det er for godt med Guds ord. Og der står det i det 19. kapitlet i Jobbs bok, et vers. Det stod mye fint, men jeg har plukket ut det ene verset, fordi det har et spesielt budskap til oss i kveld. Det står her i vers 25 i det 19. kapitlet. Og det er Jobb som har ordet. Vi skal komme litt inn tilbake på hvem Jobb var, hans liv og så videre, hans opplevelser. Men aller først skal vi bare lese det ene verset her som Jobb sier. Etter å ha vært igjennom en veldig lang og tung tid i livet sitt, så sier han følgende i vers 25, kapittel 19. Men jeg vet at min gjenløser lever, og som den siste skal han stå fram på støvet. Jeg tar det en gang til. Jeg synes det verset er så fint. Men jeg... Han sitter der i sykdom, lidelse og elendighet. Men plutselig så kommer den hellige ånd over han, vet du, og så sier han det her. Jeg vet at min gjenløser, frelser, lever. Og som den siste skal han stå fram på støvet. Hva er det han sier? Han sier, den som ler sist, ler best. Ha-ha! Dere har ikke sett slutten enda. Det er avslutningen som teller. Ja, det er ikke det første ordet som blir sagt som er det avgjørende, men det er det siste ordet som gjelder. Og han sier, jeg kjenner igjen som snart skal komme på banen. Ja. Han skal stå frem, og han får siste ordet. Han sier dette til noen som skulle være gode venner og rådgivere, som liksom skulle prøve å hjelpe en litt på vei, da, men det var velment. Men vi vet at disse rådgivernes råd, de var ikke noe til hjelp. De bare trøkte han lenger ned der han satt i sin lidelse. Og det jobb han hadde jo, litt av en historie. For det første så hadde han en strålende fortid. Om vi leser helt ifra begynnelsen i denne boka her, så ser vi at jobb han var en mann som virkelig var velsignet av Gud. På alle måter. Han var faktisk den rikeste mannen som levde der i Østen. Han var mektigere enn alle Østens barn, står det om han. Og han hadde en flott familie, akkurat som Willi. 7 sønner, 3 døtre. Og han hadde massevis av barnebarn. Han hadde 7000 sauer, 3000 kameler. Du tenker at kameler på den tiden var bil, ikke sant? Og 500 par okser, og ja, og så videre. Så han satt godt i det. Han var velsignet på alle måter. Og han hadde et lykkelig
skikkelig familieliv. Så familien dem kom sammen hver uke og hadde skikkelig gode middager og koste seg. Og Jobb, han fryda seg, vet du, over alt det gode som Gud hadde gjort imot ham. Du kjenner historien. Og så vet du, så kom det andre tider. Skal ikke gå i detalj på det, men det kom prøvelser inn i livet hans. Gud bestemte seg for at han skulle bli prøvet og se om han var ekte. At det var den troen han hadde, at det ikke bare liksom var en sånn overfladisk rus, liksom. Og at han ville teste om, Gud, om han ville forlate Gud hvis han møtte litt motgang i livet. Du kjenner historien. Og det gikk hardt utover han. Det har mistet nære og kjære familiemedlemmer, barn. Han mistet hele rikdommen sin. Og han ble så syk at han satt der i sin lidelse og var helt på bånd. Og midt i denne situasjonen så tror jeg at det var kanskje noen ord ifra Gud som han hadde hørt tidligere i sitt liv, som plutselig kom fram for ham om at Gud, han er ikke noe som var. Men Gud, altså Jahve, Herren, det, jeg er, betyr ordet som er oversatt med Herren i Bibelen, Jahve, noen oversetter Jehova. Jeg er, fordi Gud, han er, han ikke var. Gud er ikke død, han lever. Han er, og så sier han, jeg vet at han lever, og som han skal få siste ordet i mitt liv. Det er ikke slutt enda. Alle dem som er ledd av meg i elendigheten, haha, kan du se, han kan bare ha det så godt, han som var så rik, og han var så overpå, det gikk så bra for han, og kan bare ha det så godt. Det er ikke slutt enda. Det er en som har siste ordet. Prise Gud. Amen. Og jeg vet ikke hvordan du har det, men det at han plutselig åpna seg opp for at Gud ikke har forlatt ham selv om det så mørkt ut, det var starten på et vendepunkt i Jobbs liv. Vi har ikke tid til å ta alt med livet hans, men om vi går helt på slutten, så kan det være interessant å se, var dette her bare noen løse fraser han hadde om at til slutt så kommer Gud og griper inn? Eller skjedde det? Og da er det veldig interessant å lese det aller siste kapitlet i den boka. Altså, de siste kapitlene i en bok er ofte veldig interessante. Avgjøre det er nyttig for oss. Noen ganger når vi starter, hvis du leser romanen, jeg vet ikke, så lurer du på hvordan går det her til slutt. Så da kan du jo smugtitte på siste arket, så ser du hvordan det går, ikke sant? Og hvis vi leser det siste kapitlet her i Jobb, så står det noe interessant også. Han endret holdning. Han var plaget en periode av bitterhet. Og han bare satt der i mørket, og han forbannet hele livet og alt det som hadde skjedd. Men han kom på bedre tanker. Og som vi da leser kapittel 42 og fra vers 10. Og Herren gjorde ende på Jobbs ulykke da han ba for sine venner. Interessant. Det at han endret fokus, at det var ikke bare meg, ego, egesen, og det er så synd på meg. Men når han plutselig begynte å be for vennene sine, han skiftet fokus. Og det gjør, når den hellige ånd kommer over deg, så mister du fokuset på egoismen og kjøttet og deg selv og dine behov. Men da får du blikket vendt mot andre, for det er ekte kjærlighet. Og det kom over Jobb, så han begynte å be for vennene sine, de som hadde gitt en dårlig råd, og virkelig gjort det vanskelig for han. Han ba for dem, og hva står det videre? Herren økte alt det Jobb hadde eid, til det dobbelte. Det er alt, både kameler og sauer og storfe og alt. All rikdommen som var gått tapt. Det ble dobbelt så mye som det han en gang hadde. Og vi leser videre. Og alle hans brødre kom til ham. Det var brudd på familierelasjoner og alt, vet du. Men nå ble alt gjenopprettet.
Alle hans brødre kom til ham, og alle hans søstre, og alle som hadde kjent ham før. De spiste med ham i hans hus, og viste ham medynk, og trøstet ham for all den ulykke Herren hadde latt komme over ham, og de ga ham hver et sølvstykke og hver en gullring. Og hør her, det skal er ord til deg i kveld, vers 12. Og Herren velsignet Jobbs siste dager mer enn hans første. Amen. Og vi kan jo fortsette å lese. Han fikk 14 000 sauer, der kom alle kamelene, 6 000, 1000 par okser, 1000 esler, 7 sønner og 3 døtre fikk han. Og den ene datteren kalte han Jemima, den andre Kesia og den tredje Kerenapuk. Og så vakre kvinner som Jobbs døtre fantes ikke i hele landet. Og deres far ga dem arv sammen med brødre. Og deretter levde Jobb 140 år. Han så sine barn og barnebarn i fjerde ledd, så da ble det noen oldebarn og tippoldebarn også. Og Jobb døde gammel og mett av dager. Det er slutten som teller. Var ikke en langrennsløper som pleide å si det, at det avslutningen som teller, han Northug? Ja. Det er ikke så nøye hvordan det går i startfasen. Det kan gå litt opp og ned, og det kan være en del motgang. Men det er ikke det som er det viktige, og det kan hende du også opplevde noen ler av deg. At du er for en tåpe. Tenk, han tror på Gud, og Han tror ikke på det at vi kommer fra apene, og at han tror, tror på Jesus lever, og så kan de le. Den som ler sist, ler best. Og jeg er så glad når vi opplever i vårt liv også motgang, prøvelser. Tenk på epidemien som har rammet hele verden. Det er ikke slutten. Det beste ligger foran. Gud har det beste til slutt. Du har hørt om den beste vin kommer til slutt. Ja, det er slik det er. Og jeg tenker på noe Paulus sier i 2. Korinterbrev 4. Han opplevde også store prøvelser i livet sitt, Paulus. Han opplevde forfølgelse og motstand. Han opplevde fantastiske vekkelser. Men han var et menneske, han, det som du og jeg er, med svakheter. Og han opplevde vanskelige omstendigheter i livet. Og da sier han det her i vers 16 i 2. Korinterbrev, sier han. Derfor, sier han, mister vi ikke motet. Og selv om vårt ytre menneske går til grunne, så fornyes vårt indre dag for dag. Og dere, vårt indre, det er vår ånd, som aldri skal dø, som lever alltid med Herren. Kroppen, den skal vi legge fra oss en dag, flytte ut av den hytta til noe bedre. Men det indre, det lever, og vårt indre, det fornyes dag for dag, skriver han. Han er like ung også, og selv om han var oppe i årene, og når dette ble skrevet, så kjente han seg åndelig sett som en sprek konfirmant. Ja. Og han sier videre, for vår trengsel, den er kortvarig og lett, og den virker for oss en evig fylde av herlighet, i overmål på overmål. Og vi har ikke det synlige for øyet, men det usynlige. For det synlige, det varer en kort stund, men det usynlige, det er evig. Skjønner du at det beste, det ligger alltid foran for Guds folk? Ja, vi har det bra allerede, takk Gud, og vi har mye vi kan prise ham for, hans rike velsignelser i våre liv. Men jeg kan fortelle deg at det var ikke maksimum, det vi opplevde da vi ble frelst, ble døpt i den hellige ånd og ild, eller kanskje noen opplevde en herlig helbredelse, velsignelser i ekteskap og familie, og så videre, økonomi. Det er noe som er enda bedre, og det ligger foran. Han, og som den siste skal han stå fram til slutt. Han får siste ordet for oss alle sammen. Og Gud, han har noe godt i vente for sin menighet. Halleluja! I
Den siste boka i Bibelen, Johannes' åpenbaring, det er jo en bok som forresten er veldig aktuell for den tida som vi lever i dag. Fordi vi vil kjenne igjen mange ting av det som er omtalt der, som jo er en beskrivelse av endetiden her på kloden, hvordan den skal arte seg. Og helt i starten på den boka som Johannes, evangelisten apostelen Johannes, fikk den på Patmos, ikke sant? Han var i fangenskap, og så fikk han den av Jesus selv, og han skrev det ned. Og allerede i det første kapitlet i Johannes' åpenbaring, så presenterer Jesus seg for Johannes. De var jo gamle kjente. Johannes hadde gått med Jesus i 3,5 år, og hadde fulgt ham både til Golgata, og han hadde fulgt ham på Kristi himmelfartsdag da han ble løftet opp. Han var med Jesus hele veien. Men nå kommer, det var en Jesus som var i en menneskelig skikkelse som Johannes hadde sett og kjente. En som var, han så han henge der på korset, såret, elendig, ynkelig menneske, plaget. Og vi leser her i Johannes' åpenbaring at Jesus kommer til ham i en annen skikkelse. Det er ikke menneskesønnen Jesus han ser, men han får lov til å se en annen person som han beskriver slik. Jeg vendte meg om for å se røsten som talte til meg, og da jeg vendte meg fikk jeg øye på 7 lysestaker av gull, og mellom lysestakene var det en som lignet en menneskesønn. Han var kledd i en fotsid kjortel, ombundet med et gullbelte under brystet, altså kongelig. Hans hode og hår var hvitt, som hvit ull, som snø, hans øyne som ildslue. Hans føtter var lik skinnende kobber, som om de var glødet i en ovn, og hans røst var som bruse av vannmasser. I sin høyre hånd hadde han 7 stjerner, og hans munn gikk det ut et tveget skarpt sverd. Og hans ansikt var som solen når den skinner i sin kraft. Og da jeg fikk se ham, falt jeg ned for hans føtter som død. Denne Jesus er det som hele verden en dag skal få møte. Ikke den elendige som var der på Golgata kors, som ble pisket og hånet. Men det er kongenes konge, Herrenes Herre, som skal vise seg i sin majestet, og som har det siste ordet. Det er de som teller. Ja, og det var han, Johannes, fikk møte der på Patmos. Og hva er det han sier til Johannes? Han sier her i vers 8 i det første kapitlet, «Jeg er alfa og omega», sier Gud Herren. «Han som er, og som var, og som kommer, den allmektige.» Og dette gjentar Jesus til Johannes et par andre steder i denne boka også, om vi går helt til sluttkapitlet, som er jo helt fantastisk da, etter at vi har lest om det store trengsel, antikrist og alt det vonde som kommer over kloden. Og så får vi lese om at djevelen ble bundet, at Jesus kommer tilbake til Jerusalem, og han skal regjere som konge i 1000 år. Og vi leser om den nye himmel og den nye jord. Og i kapittel 22, så sier han i vers 13, «Jeg er alfa og omega, den første og den siste, begynnelsen ja, og enden.» En del kan være med på det at jo, Jesus han var. Jo, han var, det er nok riktig historisk, for vel 2000 år siden så levde han, ja. Så han var, men det er mange som ikke forstår at han er, og ikke bare det, at han er framtidens mann, avslutningens mann. Den mann som skal få det siste ordet. Og det står i Filipperne 2 at hvert kne skal bøye seg for ham, og hver eneste tunge, enten du heter ditt eller datt. Om du har posisjon i samfunnet, statsminister eller stortingsrepresentant, eller hva du er. Hver tunge skal bekjenne at Jesus er Herre, forteller Guds ord. Den dagen kommer,
Altså, de kan le i dag, og de kan spotte de kristne, de kan forfølge de kristne, henge dem ut, de kan vedta lover som ugudelige. Og tenker, ha-ha, for Gud, han er jo avsatt. Han har ikke noe å si lenger i det landet her, det var før. Men nå er det vi har fått så stor kunnskap, vi, så vi kan le av dere dumme religiøse som leser Bibelen og tror på det som står der. Vi gjør det som vi kjenner er riktig, og som vi har lyst til selv. Hvem får siste ordet? Den som ler sist, ler best. Vet du hva Jesus sier? Han sier at jo, jeg er alfa. Han var i begynnelsen, var i skapeverket. Vi har møtt Jesus gjennom hele Israels historie. Han var med sitt folk. Det var han som var der i tabernaklet. Når Guds herlighet var nærværende og Guds folk, de hadde Guds tjeneste, han var der. Han var med Daniel i løvehulen. Han var med dem gjennom hele deres historie. Og så ble han født som et menneske i elendighet. I en stall, vi kjenner jo historien. Ja, og han var der. Han var, og det er nedskrevet, det er historiske kjensgjerninger. Jo, Jesus, han har levd. Men han var ikke bare begynnelsen, folkens. Alfa, det betyr begynnelsen. Det er den første bokstaven i det greske alfabetet, A, alfa. Derfor sier han, jeg er alfa. Ja, han var begynnelsen. Og så sier han, jeg er omega, det er Å. Altså den siste bokstaven i alfabetet. Han er begge deler, så det betyr at vi driver ikke med noe tilbakeskuende på noe som en gang var. Det er religion. Men vi ser fremover, for vi vet hvem som kommer og har det siste ordet. Halleluja! Jeg vet min gjenløse lever, og som den siste skal han stå frem på støvet, sa Jobb. Og det kan vi få lov til å bekjenne oss, og halleluja! Og jeg er så glad for at vi lever nå i, ikke, vi lever dessverre, kan noen si, ikke i alfatiden, begynnelsen, det som var for 2000 år siden og lenger tilbake. Nei, vi er ikke der vi. Men en ny tid inntraff på pinsedagen. Da ble menigheten født, og da begynte en ny tid, og det er, jeg kaller det omegatiden. Ja, starten på endens tid, det har gått 2000 år fra det, men den perioden har vært hvor evangeliet skulle forkynnes for alle folkeslag, og det pågår nå, og hvor vi leser i Bibelen om masse ting som skal skje på denne kloden, kriger, rykter om krig, ja, alt det har vi sett, jordskjelv, naturkatastrofer, tsunamier, ja, alt det har vi allerede sett. Falske profeter står frem, ja, vi ser det i massevis, og umoral og familiens oppløsning, ja, vi ser det, og det som står i åpenbaringsboken om at det skal etter hvert bli slik at myndighetene kan kontrollere deg hele tiden, vite hvor du befinner deg, se deg hvor du går, og du ikke kan handle uten at du må skanne noe som du har på handa di. Realiteter allerede i 2020. Vi kjenner oss igjen på alt dette, men midt i alt dette her, så er Jesus Herre, og han har kontroll, og han har en fantastisk plan for deg, og for meg, og for sin menighet. Og jeg kjenner at vi er i omegatiden, hvor han sier at jeg er i går, ja, men jeg er i dag, og til evig tid den samme. Amen. Jesus, han er den samme. Jesus er her. Og han ønsker at du skal få blikket på det som ligger foran. At du skal slippe taket i det som ligger tilbake i ditt liv. Vi har alle våre ting som kan på en måte binde oss fast. Det kan være sykdom, plager, lidelser, ting du har gått igjennom i ditt liv. Og djevelen, han er en mester i å låse det til deg. Men Gud, han vil at du skal løfte blikket vekk ifra fortiden. Se på ham, og se på det som ligger foran. For det beste ligger foran. Og Gud, han har en god plan for deg. Når det gjelder din helse. Ja, amen. Han ønsker å gi deg legedom i omegatiden. Avslutningstiden, endetiden. Det er en tid med innhøstning i Guds rike. En tid med vekkelse. Har Gud tenkt det skal være? Og Jesus, han ønsker å virke som aldri før i denne tiden med frelse og med helbredelser, med tegn og under. Amen.
Og jeg fryder meg over at jeg synes jeg hører flere rapporter om helbredelse nå enn jeg har gjort før. Opplevde en periode så da jeg var nyfrelst på 60-tallet, John, hvor det var en sterk salvelse når det gjaldt helbredelse over Guds menighet i Norge. Og mange, mange ble helbredet, og det kunne være møter hvor aldri syke ble helbredet. Så har vi hatt perioder hvor dette har liksom ligget litt nede. Men jeg merker at nå begynner det å vokse igjen. Og jeg var på et møte for ikke så lenge siden, før koronaen da, og hvor vi ba for de syke i møte, og så langt jeg klarte å registrere, så ble alle helbredet. Og nå først så sa vi at 10% helbredet av de vi ba for, det er jo herlig da, takk lov. Men når vi hører 100%, og liksom mirakler skjer, sånn som en broder som hadde mistet sidesyn, og hadde mistet førekortet for bil, og plutselig så bare griper Gud inn og reparerer øynene hans, og går til legen og får tilbake førekortet. Og en annen som hadde et åpent sår i leggen som ikke ville gro, og legene kunne ikke gjøre noe med, så kommer Gud med sin ånd, og så leger han det, og det er ikke engang et arr tilbake etter såret. Amen! Jeg vil se mer av det der, for jeg vet at det er det normale. Det hører med til omega-tiden. Ja, det skal være tøffe tider i endetiden. Ja, det er det allerede, og det blir mer av det. Djevelen kommer til å være synlig. Men det er en som er større og som har det siste ordet. Og han har fortsatt all makt i himmel og på jord. Halleluja. Amen. Og du som har opplevd økonomisk tilbakeslag i livet. Det er ting som kan komme. Jeg kan fortelle deg at det beste det ligger ikke bak. Det beste ligger foran med Jesus. Han vil gjenopprette din økonomi. Om du tar og gir livet ditt til ham, og lar han få lov til å lede deg med sin ånd, så vil han sørge for at du har akkurat som Jobb, som ble rikt velsignet når han virkelig åpnet seg for Gud på nytt. Så vil Gud komme over ditt liv også, og fylle behovene, så du kan gjøre de rette prioriteringer, og du vil oppleve det, at det er saligere å gi enn å få. Og jo mer du gir, jo mer får du tilbake av Gud. En fantastisk liv som Gud har, også når det gjelder økonomien. Amen. Og familierelasjoner, det kan se håpløst ut, slik som vi opplever i livet, ikke sant? Men ingenting er umulig for Gud. Det beste ligger foran. Og vi kan få lov til å regne med han at han griper inn der hvor de i dag er stengt, er låst og det ser håpløst ut. Men vi er ikke opptatt av situasjonen nå, eller av det som ligger bak, men vi ser fremover med Gud. Fordi han har det siste ordet, og den som ler sist, ler best. Haha. Djevelen. Han kan sitte på taket og le, vet du, over Guds menighet i dag. Tenker han, nå har jeg taket på dem. Nå sitter de der og halsover og er motløs. Og det er bare noen få her og der. Og nå kan de bare ha det så godt. Ha, ha. Men den som ler sist, ler best. Amen. Gud, han kommer på nytt i sin menighet. Og han vil gjøre under i våre liv. Amen. Og han vil gjøre det her i kveld. Halleluja. Han ønsker å få komme til i mitt liv og i ditt liv. Hvorfor det? Fordi han ikke bare var alfa, men han er, sier han, er omega. Det betyr han som er Herre i 2020. I dag, i kveld, i våre liv, i denne tid, i koronatiden, i Norge. Her og nå. Han er Herre. Amen. Han har makt. Prise Gud. Og vi må begynne å tro på ham, som jentene har sanget her. Bare stol på Gud. Bare stol på Gud. Løftene, de kan ikke svikte. Nei, de står evig fast. Halleluja. Prise Gud. Jeg har fortalt før om Per Arne, som ble alvorlig skadet i en bilulykke i Thailand. Norsk gutt. Kristen, og han lå for døden. Han var egentlig hjernedød, lå på sykehus i Bangkok. Foreldrene kom over fra Norge. Jeg har snakket med pappaen hans, som har fortalt og bekreftet hele historien. Jeg tar i kort versjon nå. Og pappaen, han ba for Per Arne, gutt på 18 år den gangen.
om at det måtte skje et under, selv om legene sa vi bare trekker ut ledninger og kontakter, for det ikke noe håp, han allerede hjernedød, denne gutten. Så mens de i bønn til Gud, noen venner da, som var kommet fra Norge og familien, for denne døende gutten, så kommer et profetisk budskap når de ber. Og det lyder at når pinsen kommer, det var på den tida som vi har nå, og så rett før pinse. Når pinsen kommer på pinsedagen, så skal jeg vekke Per Arne opp ifra koma. Og når dere ser at dette skjer, skal dere forstå at jeg også har tenkt å vekke opp den norske kristenhet ifra koma. Det var budskapet. Og det var jo en fantastisk budskap, en sterk profeti, og herlig når det gjaldt gutten, men når det liksom gjaldt det norske kristenfolk, at det var diagnosen, de ligger i koma. Ja, men vi forstår bildet. Og vel, de ble der på sykehuset og i Bangkok, foreldrene og vennene, og de ba til Gud, og så kom pinsedagen. Det står, vet du, i Apostlenes gjerninger 2, da pinsefestens dag kom, da skjedde det. Ja, og plutselig så begynner det å skje ting på overvåkingsrommet hvor han ligger. Og legene og sykepleierne, de løper rundt, og de ser at manometerne, målerne, de på viset, de slår ut, og det var liv, da han hadde jo vært hjernedød, og de var helt forskrekka. Og så åpner han øynene sine for første gang på at det var en par uker. Og de måtte da trekke ledningene ut. Gutten var i livet. Halleluja! Men de sa at han en grønnsak, for han har vært hjernedød så lenge. Men kort fortalt, Per Arne, han frisknet til såpass at han kunne flys hjem til Norge og havna ute på Nesodden på sånn rehabilitering, ute på Sunnaas. Og mens han var der, så fikk han talen tilbake. Han hadde jo mista den. Så begynte han plutselig å bevege armene, hadde jo ikke mulighet, beveget ikke lemmene sine, og så bena, og så til slutt så kunne han stå og gå. Halleluja. Og etter noen uker der så var han helt frisk. Takk og lov, og han det fortsatt, han en dyktig forretningsmann i dag og idrettsmann, Per Arne. Men det som de fikk høre når de ba til Gud, når dere ser dette miraklet skje med Per Arne, at han vekkes opp av koma, så skal dere vite at jeg også vil vekke opp det norske kristenfolk av koma. Det var en endetidsprofeti, og vi skal prøve profetier, men jeg kjenner at det stemmer perfekt med hva Gud vil. Det som kan se håpløst ut i et avkristnet Norge, det ikke umulig for Gud i hele tatt. Ingenting umulig for Gud. Alt mulig for den som tror. Amen! Dersom du tror, sa Jesus, skal du få se min herlighet. Ja! Og vi vil tro. Vi kjenner Jesus, vi har fulgt ham, og vi vet at han fortsatt har makt. Og som den siste skal han få stå fram på støvet. Amen! Amen! Vil du tro det? Vil du bekjenne det? Skal vi slutte å si at det var før, det var bra, men ikke nå? Men vi bekjenner at det beste, det ligger foran med Jesus. Ja, en hel evighet med ham. Ja, himmelen, fantastisk. Men allerede her, så har han en god plan med deg, og han vil restaurere, sette deg i stand, slik at du kan få være med å tjene ham i denne tid. Amen! Amen, amen. Når vi nå skal gå inn i ettermøtet her, så skal ikke jeg legge hender på noen, for denne smittevernveilederen sier jo at vi skal ikke det. Men det, Gud ikke avhengig av mine hender, for så vidt. Men tenk at du kan få legge handa på deg selv her i kveld. Ja, for det står at, når det står i Markus 16, står det at på de syke skal de legge deres hender, disse tegnene skal følge dem som tror, og da kan du bruke dine hender også. Ja. Og hvis du til stede her i kveld, jeg kjenner Guds nærvær her, så jeg fremodig, så skal du legge handa di på kroppen din, hvis du har en smerte, en sykdom, en lidelse du bærer og har med deg inn her, så skal du være fremodig, så skal du bare legge din hånd på din kropp når vi ber en felles bønn her, så Gud mektig til å gripe inn i ditt liv.
Amen. Og han vil vise at han har det siste ordet. Det er ikke sykdommen som har det siste ordet. Det er ikke djevelen som har det siste ordet. Nei, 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 nei. Han har det siste ordet. Amen. Og han er mektig til å gjøre et verk hvis vi slipper ham til her i kveld. Amen. På et hvert område i våre liv. Halleluja. Skal vi be litt sammen? Himmelske Far, jeg bare takker deg for ditt nærvær. Takker deg for ditt ord. Takker deg for din kraft. Takk at du er både alfa og omega. Takk at du er den som har det siste ordet. Og takk at den som ler sist, ler best. Halleluja. Å, Jesus, jeg takker deg for at du griper inn i hvert enkelt behov her i kveld. Amen. Og når vi nå legger våre hender i tro, Herre, på syke kropper, så takker jeg deg for at du bare kommer med din kraft og griper inn. Takk at ved dine sår har vi fått legedom. Vi priser deg, Herre. Halleluja, for at din arm, den er ikke for kort til å frelse. Den er ikke for kort til å helbrede. Den er ikke for kort til å komme med ny kraft, med gjenopprettelse. Takk at du griper inn i privatlivet til noen. Ordner opp i familierelasjoner, i økonomi, i andre utfordringer, arbeidsliv. Du kjenner til behovene. Takk, Herre, at du bare griper inn, at vi regner med deg, og vi takker deg for herlig bønnesvar. Vi takker før vi ser, for vi vet, Herre, at det kommer når vi har båret det fram for deg. Så takker vi deg for herlig bønnesvar før vi ser det med øynene. Amen. Du skal ha all ære og pris. Takk, Jesus, at du akkurat nå så bare rører du ved hver en av mine venner med full helbredelse, med ny kraft, med gjenopprettelse. Vi gir deg ære og pris. Amen. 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 Halleluja, halleluja, halleluja. Takk skal du ha. For han grip meg, ja, han grip meg, og mitt liv må helt forandre seg. Noe henter, og nå jeg vet, han han lever, og derfor vil jeg leve. Min Jesus, han lever,
derfor er jeg trygg. Min framtid er i Jesu hender, og mitt liv det er verdt å leve, for han elsker meg. Vi synger det igjen. Og min Jesus han lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus han lever, derfor er jeg trygg. Og min framtid er i Jesu hender, og mitt liv det er verdt å leve, for han elsker meg. Ja, mitt liv det er verdt å leve, for han elsker meg. Og den som ler sist, ler best.